som takk for ABBA så fikk Stockholm Grand Prix 1975 og da var det 19 land med og Tyrkia debuterte. Yeah, this next place pays a new record Turkey debut. Ja. Hello in the family. Akkurat. Og der var det Nederland som vant for tredje gang vel med en sang som heter Ding Ding Dong, Nederland. Ding Ding Dong, what does that really mean? Hva betyr det egentlig? Ja, egentlig så ding ding dong på alle språk. Oh, I see international Esperanto. Not necessary to translate. So teaching still going strong. Go on with the song. Ding ding dong. Norway came last also in 1975. Norwegian left Daniela Norvega to Sjole Memsjås. Det derfor du så lei deg? Vi ble da sist for fjerde gang, tror jeg. No, but I'm horizontal also because I'm tired. Are you tired? I have been standing now for more than 20 years. Ja, du har det. The fair band, all kurses we debu. Astoy, ake. Event Angus. Ja, riktig. Men det har jo gått forholdsvis fort da, men nå skal vi raske oss på igjen og flytte til Nederland I en by som heter Haag. Og ja, da må jeg raske meg. Ja. For det var Graven Hage, Royal Diplomatic and Distinguished Town of the Netherlands. Og her ser vi da det som så spennende, brother and man, med Save Your Kisses for Me. Save Your Kisses for Me? Ja. Two women and two men. Who is asking who for kisses? Jeg tror I grunnen alle mer eller mindre vil ha litt oppmerksomhet, og det vel det brødrene og menn mener også når de synger. Oh, love and mor og libe for alle for to liksom. Brilliant idea, I think. Ja. Let's try it again, brødrene og menn. Really? Oh, congratulations with second places. Nei. Hysj. England vertskap I 1977, Gastgeber 1977, England, adresse Wembley. Det Frankrikes femte seier dette her I Grand Prix. Og fifth victory for La France, og dermed topper de lista over seierherrer og seiersdamer. La France er klass, Abtet Victorias Maximus, femmen av fynfals. Fünfmal Sieg für Frankreich. Weltrekord in ganz Europa. Ja, og nå skal vi her på Mo-markedet få se Frankrikes femte seier. Ja, señoras y señores, mesdames, messieurs, le merveilleux, la merveilleux, magica, maestriche Marie Myriam. Ladies and gentlemen, I'm very sorry. Entschuldigen Sie bitte. But Tittentei has disappeared again. Descon Paratido, Tittentei. Og da får vi gå... Nei, I'm here. Hello. I want to help the winner of 1978, in case they are nervous. You know, they are very young people. Ja, but that's a very nice thought of you, but I think du får komme tilbake hit, tror jeg. Det bedre vi sitter her sammen. Will you please come back? No. Først vi weiter allein. Ich bin wie sie agierest. Åh, vil du det? Jaha, her vi da faktisk I... Det gruppen Alfabeta vi ser, og de var virkelig nervøse da, for de ble sittende fast I heisen I fire minutter før de skulle inn på scenen. Ja, very funny. They were caught in the lift for 4 minutes before entering the stage. Ja. Men Alfabeta, de vant jo allikevel da med Abba Nibi. Men hva det betyr, det vet jeg faktisk ikke. But they are all here tonight? Ja da, hele gruppa her. Det to yeah. jenter og tre gutter. Oh, fin. Da missen vi... Kan ikke du være så snill og introdusere dem da? Jo da! Vel, her, hallo Israel, yes, sir, Cohen, Alfabeta. We will hear and see you sing a bunny bee.
Ja, hva sier vi da? Gratulerer, Israel. Superior vinner. Ja. Hvis vi ser I boka her, så fikk de 157 poeng. 157 points. Yes. 157. But, Sjunkerov, what about Norway? Norvega, kom bjede fot på la Norvæsj. Hvor mange Norge fikk? Ja. Nil point. Zero points. Null og absolutt sist. Oi, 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 oi. Og her vi I Jerusalem. First time. Utenfor Europa. Ja. That was the first time the song contest was taking place outside Europa, outside Europa. Ja. Og her Milk and Honey. Men de har du sett før I levende livet, har du ikke det? Oui, je les avi I la deux années à Montmartre I io conosco ja. Si cancio. Du kjenner sangen deres, ja? Ja, hvordan? I know the song very well. I can sing it for you here and now if you want. Ja, får jeg høre da. Halleluja. Oh, nei. Jeg tror vi tar litt med ro. Det de som kan den mye bedre. I know that. Ja, vi har dem her på Mo-markedet. Milk and Honey in 1981. Her var det glede på begge sider av rampen, men vi får komme videre ved titten til etter 1980. Yes. Det jubileumsåret. Og det 25 år siden Song Contest started. Yes, 1980, fabulous. Fiesta Silver Jubilee in Den Haag. Ja, og Johnny fra Irland, han fikk seiersblomstene. Yes. You see, he, Johnny og Irland, got victory and flowers. Ja, og han asked, what's another year? Ja. Was bedeutet das an en jar? Det betyr... Det betyr at et år, hva betyr det når man venter på noe godt? Nei. One year or more means nothing in any case when I run as fast as here tonight. Hallo, hallo. Dublin. Hallo, hallo. Norway calling. Como está la voz? Como está Irlanda? Hva holder du på med nå? What are you trying to do? I want me to win this year, sprechen. Levanteur, sit, Anne. But... Compris? Ja, men altså, det jo ble jo arrangert I Dublin. Men de som vant, vinnerne, de kom jo fra... De var engelske. Ja, I know that. Husker du ikke når du ser nå, da? Jo, but Dublin is a nice town. Ja. And I would like to call them. Og du vil gjerne snakke med dem, ja. Backfish, der backfish. Du, read me. Donde esta? Hallo, hallo, hallo. Hører du noe svar? Any answer? Don't disturb. I have contact. Hallo, hallo, backfish. Mormarkedet calling. Easy. Mormarkedet, come in. Yes. Okay.